Jeg har ikke telling på hvor mange timer jeg har stått på utsida av det her gjerdet. Jeg har sett fly ta av, sett fly lande og fulgt med på flyplasslivet. Lenge har jeg lurt på hvordan jeg kan komme meg på innsida, og så slo det meg. Jeg ordner meg jo bare jobb på en flyplass. For å finne ut litt mer om flyplasslivet, så søkte jeg meg jobb i Widerøe Ground Handling for 1 dag. Bli med til Bergen Lufthavn Flesland. Vi har dårlig tid, vi må bare komme oss i gang her. For et vær! Ingenting er som første dag i ny jobb. Spenninga du har i kroppen og usikkerheten som herjer. Denne gangen skulle jeg jobbe på en av Norges største flyplasser, som ground handler. Når man tar fly, så er man skjermet for alt som skjer utenfor flyplassterminalen og rundt flyene. Dette er fordi det er ekstremt høy sikkerhet på en flyplass, men nå var jeg snart på innsida. For å få gjennomført det her, så måtte jeg med meg en følgeperson gjennom hele dagen, og den heldige utvalgte, det ble han Børge, som er driftsleder i Widerøe Ground Handling. Så var det. For en dag det her blir, det blir jo kjempefint vær. Klokka begynte å nærme seg 4 på morgenen, og vi hadde allerede dårlig tid. Vi hadde ansvaret for innsjekken til et KLM-fly som skulle lette klokka 6 med destinasjon Amsterdam. Nei. Altså, vi må gjennom sikkerhetskontrollen. Her måtte til og med vi som jobbet på flyplassen gjennom sikkerhetskontrollen. Ja, men kan du se oppi der skjønner du? Jeg har besøkskortet her, ja. Går han hele veien til Zanzibar. Da går han hele veien. Det vi kaller det her, det er jo innsjekk. Ja, her åpner vi klokka 4 i natt. Klokka 4, ja. Ja. Men du skal reise med SAS. Her måtte folk være klar til å starte arbeidsdagen klokka 4 på morgenen. Den er tøff. Jeg er litt spent på det, hvor de her veggene går nå. Ja. Det er et ganske avansert system. Jeg går ned med en heis og... Vi har nettopp sjekket inn folk på et KLM-fly, så nå skal vi ned og ta bagasjen deres og få den over i flyet. Det må du. Jeg mistenker at dette kommer til å bli en ganske tøff dag. Jeg må si det. Klokka var 5:04, og Bergen lå inne og sov. Jeg og Børge, vi skulle ut av hånd om bagasjen som var sjekket inn. I tillegg måtte vi hente 3 fly fra Widerøe sin hangar utenfor sikkerhetssonen, for de måtte være klar til morgenrushet. Som jeg har forstått nå, så er vi på vei ut til... Ja, ok, der ser jeg flyene, ja. Nå er vi på vei ut. Det er en søkker, nå starter det. Børge, det her har vært en drøm for meg lenge å jobbe på en flyplass. Ja. Her inne har du hjertet av Flesland. Så all bagasjen som vi sjekker inn i stad er opphengt. Den kommer da ned hit i bagasjehallen. Så sorteres han i de forskjellige bingene bortover. Så rekker jo lang med binger bortover. Alle bingene er hvert sitt fly. Ok, da er det step 1 her, og det er å ta bagasjen herfra og i vognen. Ja. Det er ikke en så komplisert oppgave. Nei. På taggen så er det... Her står det en T. Ja. Det er vanlig transfer. Ok. Så det er ikke noen roboter som kommer fra taket og løfter bagasjen derfra og over hit. Det må vi faktisk gjøre selv. Ja. Det er jo for dårlig at Avinor ikke har kommet med et bedre system. Hæ? I 2025 og vi må løfte koffertene selv. Du går litt nedover og ser det her da. Det var stille og rolig denne morgenen, men jeg skulle få en leksjon i hva som kom til å skje utover dagen. Alle de her båsene tilhørte hvert sitt fly. Cirka 2 timer før så åpner det. Ja. Så den vil jo åpne 6. Den vil åpne nå snart, 5:40. Og da åpner det bortover hele veien her. Oi, oi, oi. Helt ned til hit vil jo det åpne etterpå, sant? Det der er klokka 07:40. Det er ganske mange fly nå. Ja. Men den her, skal den over dit? Ja. Klokka var 5:15, og jeg sto og lempet bagasje på en flyplass. Alt man skal få oppleve i dette livet. Det som var viktig her, det var å legge bagasjen i rett vogn.
en liten feil fra min side, så ble den ikke med flyet. Eller enda verre, den ble med feil fly. Men det var ikke bare kofferter og bagger vi skulle håndtere. Denne morgenen så hadde vi også en hund som skulle ut og fly. Nei, men se her da. Ja, det her var nok ikke noe hyggelig. Gutta boys fortsatte å lempe bagasje i vogn. Jeg skulle ut på nytt oppdrag. Jeg måtte hente 3 fly. Da er vi på vei for å hente en Dash 8 flymaskin i hangaren. Men altså, hente den, må vi starte det? Trenger ikke starte motoren. Vi tauer det bare. Vi tauer den, Ja. Men du må inn og slå av parkeringsbremser og litt sånn. Ja, ta på lys og ordne med så det er strøm på fly og bremse ned. Ja. Vi skulle hente 3 fly som skulle være i lufta på morgenen. De hadde vært på service denne natta, sånn at de skulle være klare for en ny dag. Det er ikke hver dag jeg har hentet et fly før klokka 6. Jeg har tatt fly før 6, men å hente et fly før 6 har jeg ikke gjort. En ting som gjorde det her litt vanskelig, var at hangaren var på utsida av sikkerhetssonen til flyplassen. Når vi skulle inn på flyplassen igjen med flyet, så måtte vi møte avaren for en sikkerhetssjekk. Vi hadde det travelt. Når flyet var hekta på, så var det bare å slå på lysene og koble av parkeringsbremsen. Min oppgave her, det var å passe på tidsbruken. Vi har dårlig tid, vi må bare komme oss i gang der. Tid er penger, Remi. Kom igjen. Ja. Tårn VGH5, god morgen. VGH5 Tårn, god morgen. Hanger til 48. VGH5 er godkjent på Juliet Whisky til 48. Juliet Whisky til 48. VGH5. Det blir jo behandlet som et fly som taxi. Ja, det blir... Ja, det gjør det. Ja. Det er riktig. De som skulle ta dette flyet, hadde sannsynligvis ikke startet reisa hjemmefra en gang. I det vi tøyde det til stand nummer 48. Bergen lufthavn Flesland var i ferd med å våkne, og vi skulle innom en sikkerhetssjekk før vi satte fra oss flyet. Ikke den verste jobben man kan ha det her. Nei, det er ikke den verste. Her er en fin start på dagen. Ja, det har sin charm. Noen må jo hente de flyene. Ja, det må til. Det må det. Har du jobbet lenge med det her? Jeg har jobbet her i 13 år nå. 13 år, ja. Ja, først i SAS, og så i videre. Så dette kan du? Ja, vil du si det. Vi hadde ikke værgudene på våre sider denne morgenen, og det begynte å hølje ned. Alle måtte ut av både fly og biler for sikkerhetssjekken. Hallo! Hallo! Her har du kortet. Å, jeg har det kortet, ja. Jo, vi har det egentlig inne. Jeg trodde jo ikke det skulle regne i dag. Jeg må ta kontroll på det ting. Altså, nå står du her om du må. Jeg står her. Men så ta fram ID-kortet og få sjekke i forhold til ID-kortet. Det var annerledes å gå gjennom sikkerhetskontrollen ute i høljende regn. Det skal jeg tenke på neste gang jeg står i kø inne på en flyplass. Ja, det blåste i hvert fall ikke. Nei, det var bare det som manglet. Det var bare det som manglet, ja. Vi forlot stand 48 og skulle plassere flyet klart til piloter og passasjerer. Det regner så mye her at jeg orker ikke å gå ut og fortelle deg. Vi skal hente flere fly. Så det her er litt av en start på dagen. Klokka er litt over 6. For et liv. Jeg bruker å kalle det for flyplasslivet. Vi satte kursen mot hangaren igjen. Denne gangen skulle vi hente et enda større fly, og det sto inne. Nå skal vi inn og hente et fly i Nå skal hangaren. vi inn i hangar og hente et fly. Hvilket fly skal vi hente? Det er samme som i stedet, det er 28, bare nå er det Q400. Det er en litt større utgave. Det er litt større, ja. Ja. Men du får jo ikke flyet ut her. Nei, vi skal rygge det ut den store porten her.
Her er cockpiten. Dash 8 Q400. Det var litt annen stemning I kabinen jeg er vant til. Det er litt av en operasjon her å hente fly. Det voldsomt også. Ja, Og det skal være sikkert. det er klart det skal være sikkert. Det pri 1. Ja, men du går rygge. Jeg har ikke så mye å gå på her nå. Nei, det er ikke det. Det går fram til Julet. For en start på dagen. Her var jeg med på å hente inn fly fra hangar til terminal. Sikkerhetskontroller I styrtende regnvær, flybensinlukt og et vanvittig bråk fra fly som teksa forbi oss. Jeg følte meg I live. Takket være oss så sto det nå klart en Dash 8 Q400 klar til boarding. Vi skulle hente det siste flyet, og det var et stort jetfly de bare kalte for E2-en. Så nå forstår jeg at dere skal være med opp I E2-en? Ja, nå skal jeg være med opp I E2-en, ja. Du skjønner det som at jeg skulle egentlig jobbe I dag, men det ikke så mye jeg kan bidra med. Nå har jeg tatt en kjegla. Ja, da er du godt I gang. Ja. Nå har jeg tatt en kjegla, og så har jeg tatt en koffert, så det er klart, det litt treg start, men nå er jeg I en sånn opplæringsfase her. Ja. Men hvordan flyplasslivet? Det fint? Det er alltid pulserende liv på flyplassen. Det skjer alltid noe. Noe som du overhodet ikke tenkte på når du sto. Ja, ikke sant? Det jeg synes er fint med jobben. Nei, jeg tror jeg kunne godt passet inn I flyplasslivet. Jeg kom meg opp I dag, 2:15. Ja, det var et kvarter etter meg det. Ja, du var oppe et kvarter før, ja. Jo, men jeg bodde jo på hotellet på flyplassen. Dette flyet skal opp til Tromsø. Ja. Dere har 3 sånne maskiner I flåta. Dere har god råd. Se på det flyet her, det er jo vakkert. Jeg skulle være med I cockpit på denne turen. Denne gangen slapp vi som satt I flyet sikkerhetskontrollen ute. Vi kom oss rett og slett ikke ut. Hva det du jobber med? Jeg flytekniker. Du er flytekniker, ja. Ja. Så vi jobber med disse flyene. Er du klar? Og her våkner flyet til livet her. Det er en fin maskin det her. Ja, det det. Selvfølgelig ikke en 737, men det noe greit. Nei, dette her er mye bedre. Er det bedre? Oi, ja. Det her er jo moderne, det vet du. Sånn, da kan vi starte IP-en. Her får vi displayet her. Sånn. Der våkner det til livet, ja. Ja, det her er det nærmeste jeg kommer å være pilot. Sånn er det. Men det her er nok for meg. Jeg trenger ikke mer enn det her. Hvordan er livet som tekniker? Veldig bra. Ja. Masse trøbbel hele dagen. Masse trøbbel. Hele dagen. Du får aldri fred. Aldri. Nei. Og du elsker det. Ja. Ja da. Det er jo det som er utfordringen med å gå på jobb. Ja. Ingen dag er lik. Men så der vi var nå, er det der du gjør det? Tar service på fly og gjør det? Ja, det er hangaren. Så det Ja. er der vi har vedlikehold. Så det du gjør nå drar du tilbake, og så jobber du på et eller annet fly? Ja, vi har det som står i midten der, VDR. Den Ja. er det mer jobb igjen på. Ja. Og det er oljeskift, skjeftebremse og... Ja. Ja. Boroskop skal det skje på den der. Og Ja. da skal vi inn i motoren med kamera sant, og sjekke. Ja, sjekke, ja. Ja. Og så er det jo å fikse fly i drift, selvfølgelig. Ja. Det er jo det vi gjør mest på dagtid og kveld. For det kan jo skje noe med det her. Ja. Ja. Så da må vi rykke ut og fikse. Ja. Det er mer på natten, det der som skjer i hangar. Nattjobb. Er det nattjobb? Nattjobb, ja. Og du jobber på natta? Ja, det er jo da det skjer noe. Hva i all verden? Det er jo da vi tar vedlikeholdet på flyene. Det her vet ikke folk. Nei, de tror de går av seg selv. Ja, det er det som er. Ja, det gjør de ikke. Ikke helt av seg selv. Nei, altså det er på natten det skjer mest her. Men du har ikke vært på jobb i natt? Nei, Nei. det var på jobb i går på dagen.
Jeg begynte å skjønne omfanget av denne operasjonen. 9 timer tidligere så satt jeg i det samme flyet på vei til Bergen. Etter at jeg gikk av, så ble det flyttet til hangaren for vedlikehold. Og nå var det klart for en ny dag. Børge, da er det flyet her klart. Alle 3 flyene var nå på plass, og klar for å lastes både med folk og bagasje. Her var det ingen tid å miste, så jeg heiv meg med i lastinga. All bagasjen ble skannet før vi sendte den ombord. På den måten ville vi for det første vite at kofferten var på rett plass, men dette var også viktig informasjon til pilotene med tanke på vekt. Det var artig å være en del av bakkemannskapet og se folk begynne å gå ombord på flyet. Jeg tipper ingen av dem var klar over hva som måtte til for å få denne flyreisa til å skje. Akkurat nå fikk passasjerene gjennomgang av sikkerheten ombord. De lastet inn den siste bagasjen. Vi toppet vanntankene og gjorde oss klar til pushback. Visste du at når flyet blir dyttet ut fra gate, så går bakkemannskapet sammen med det? De ble også koblet til flyet med en ledning sånn at de kan snakke med pilotene. Dette var bare et av mange fly som skulle ta fra Flesland denne morgenen. Ikke bare det, men det skulle jo lande fly også, og de måtte tømmes. Ja, men du er sterk. Det er litt vekt i det her. Så det jeg skal gjøre nå, det er rett og slett å ta de 30 på disse trærne. Ja. Men det er jeg klar for. Det er du klar for? Ja, det er jeg klar for. Hvis du lurte på hvorfor kofferten din ser mørbanka ut etter reisa, så er det her grunnen. Den kontakten menneskene har med bagasjen, den er ganske skånsom. Det er bagasjebåndene som ikke har den samme touchen. Trenger du noe utdanning for å ha en sånn her jobb? Nei, ingenting. Trenger ikke det? Nei. Du blir bare kurset når du kommer her, og så er det kurs i alt egentlig, stort sett. Eller utsjekk, som det heter, og da kan du gjøre det. Men du må kanskje ha førerkort for bilen? Førerkort må du ha, og så må du bestå en bakgrunnssjekk av Luftfartstilsynet og politiet. Ja. For at du har lov til å jobbe på flyplass. Og når den er tatt, så kan du begynne. Og den bestod du med glans? Ja, de fant ingenting, Nei, så det var jo her veldig bra. Da har jeg gjemt skjelettet godt nok. Hvor gammel er du? Jeg er 19, så ferdig på Er du bare videregående. 19 år? Ja. Så jeg er akkurat ferdig på videregående, så begynte jeg her. Ja. Så det er greit, det. Og her kommer du til å jobbe resten av livet? Nei, vi får se. For det er gøy? Ja, det er gøy, men det er jo tidlige vakter og sene kvelder. Ja, det går jo 24/7. Nei. Nei, men det er flyplasslivet. Det er flyplasslivet. Det er her det. går det 24/7, alltid. Jeg og Philip, vi gikk bort og hentet noen oversized bags, og så måtte jeg ut og ta imot et fly. Det som var fint med denne jobben, var at det skjedde noe hele tida. Til enhver tid så sto det et fly på utsida av bagasjehallen, som enten skulle gjøres klart til avgang, eller som hadde landet. Vår hovedprioritet var at passasjerene skulle ha det behagelig. De skulle ikke merke noe til alt som skjedde rundt flyet. Og når de kom ut i ankomsthallen, så skulle bagasjen være klar. Det å flytte på denne bagasjen ser kanskje meningsløst ut. Men når du er i bobla, så vet du at hver koffert og bag betyr noe for eieren. For et vær! Herregud. Etter noen timer i hardt vær så skulle vi endelig få oss litt mat og varme.
Ikke uventet så ble det litt koffertprat i pausen også. Jeg holdt jo på å sende en koffert som skulle til Amsterdam til Honolulu i stad, så Ja, det da fikk gjorde jeg beskjed om at jeg må ikke. Nå sitter vi bare og tar oss litt mat og en kaffe her, for det har vært kaldt og det har vært vått. Og verre skal det bli. Det lysner liksom aldri opp i Bergen. Jeg gjør ikke det. Nei, det gjør ikke det. Det stod klokka 2 så skulle det være opphold, men jeg tror ikke på det. Men det er en veldig fin gjeng du har her. Ja, det må jeg si. Jeg er for snille gutter. Etter lunsj var det en litt roligere periode for Widerøe på Flesland. Børge tok meg med på en guided tour, og første stopp var kontoret for savnet bagasje. Mannen med ansvaret for å spore opp kofferter på avveier het Tore. Tore! Tore på sporet! Der kom den! Når jeg kom inn her så kalte jeg det for Tore på sporet. Jeg beklager det. Det var dårlig gjort. Det er ikke dårlig gjort. Jo, men det her hører du hver dag. Ja, jeg har hørt det mange ganger. Ja, så det. Men hva er det vi har her? Her er kofferter som vi jobber med nå. Ja, hvorfor står de her? De står her inne fordi vi rett og slett holder på å arbeide med de og finne ut av hvor de skal. Så de må bare smøre seg med litt tålmodighet? De må smøres med litt tålmodighet, ja. Det må de gjøre. Stort sett går det greit. Det verste det klarer vi å få inn innen en dag eller to. Da. Har du jobbet med noe annet på flyplassen? Eller? Ja da, jeg har jobbet på alle felt. Men jeg har jobbet med dette siden 1985. Siden 1985? Ja. Så jeg er ganske dus med dette. Da var jeg 2 år. Ja, da er 1985 var jeg 2 år, ja. Du hender at du blir lei av kunder eller folk som kommer innom. Tenker du, nå må de slutte å mase? Ja, det hender jo. Hvis du er litt trøtt og sliten, så kommer det noen og spør. Altså, det gjør det jo. Ja. Men, åpne luka og si, hva er det du vil nå? Ja, hva er det vel, sant? Neida, men det er serviceyrke det her. Dette er serviceyrke. Ja, det har jeg sett gjennom dagen. At det er, uansett hvor trøtt folk er, så er det... Det er serviceyrke, du må være på. Ja. Du må like å synes det hjelper folk. Det er kjempeviktig på. Altså uansett hva funksjon du har på Flesland. Det kan være politi eller 12, eller det kan være oss i Widerøe eller noe som helst. Så må du kunne synes det er kjekt å jobbe med folk. Ja. Det er veldig kjekt å jobbe på Flesland. Vi har veldig godt miljø. Ja, det her er jo veldig fin flyplass. Det er en veldig fin flyplass. Og det må jeg bare si også. Der er den der, ja. Ja, det er en som går rundt, og det er en barnevogn. Det er barnevogn, ja. Den har jeg løftet på i dag. Du har det, ja? Ja. For den barnevognen, altså de der barnevognene og spesialbagasje, de kommer på egne bånd. Ja. Dere har gjort det veldig komfortabelt for oss som flyr. Ja. Vi skal jo ikke merke noe av det her. Nei, skal jo egentlig ikke det. Nei, vi skal bare kunne gå på sånne her rullebånd bortover. Ja da, og så bare gli inn og ut av flyene. Inn og ut av flyet. Og det er jo liksom hva som foregår back office, som vi sier. Sant? Det er ikke alle som vet da. Nei, det er jo ikke det. Så det er jo greit å få det dokumentert litt. Ja. Eller vil folk vite? Nei, kanskje ikke de vil vite. Noe får de kanskje ikke vite. Nei. Hei. En ting folk kanskje vil vite er hvor tingene deres er. Nå skal vi på hittegodskontoret og hente oss hver vår iPhone 17. Ja. Vi mennesker vi er veldig gode på å miste ting. Alt du ser her er kun gjenstander funnet de siste månedene. Her har du... Men er det her en del av Widerøe ground handling? Ja. Ja. Vi driver cargo. Ja. Og her borte har vi hittegodsen. Oi, her er jo alt mulig. Og her er det jo sortert her er AirPods bare fra desember. Ja. Klarer de ikke å spore dem? Har de ikke apper for sånt? Og hva det der er? Ørepropper. Det er også AirPods fra november. Ja. Herregud. Jeg trodde de hadde apper for sånt. Nettbrett fra november. Jesus. 300 000 bare i nettbrett. Ja. Her er det desember. Er de skikkelig gamle, siden folk bare har... Ja, det er jo ny. Ja. Mobilene mister ikke folk, for de setter så mye på dem. Men likevel så ligger det 4 stykker her. Ja, det ligger noen 4. Hansker, votter, de tar ikke vare på det. Alt. Og så matcher vi på datasystem. Så når du går inn på Avinor sine sider, så melder du at du har mistet ting. Ja. Så matcher disse tingene når du legger inn beskrivelsen. Ja. Der er jo en caps. Og det her er luer-caps fra november. Ja. Så har du mistet noe på en flyplass, så har vi det. Det er bare å melde det savnet, så matcher det. Ja, men... altså, det må jo være egne folk som jobber med det her for å levere ut og finne frem. Se på det her. Headset komplett.
skjerf. Dere tar til og med vare på ledninger. Ja. Har du bilnøkler? Nøkler? Skal vi se. Ser du dem? Smykker, dokumenter, klokker. Ja, det står nøkler her. Der er nøkler, ja. Ja, det var ikke mye, heldigvis. Folk må komme seg hjem. Men det er flere bak her, men den er gammel. Det er jo ingen som har glemt et bilsete her. Jo. Glemt av det. Hvordan går det, ja? Solbriller, briller. Nei, men det her er jo kjekt å vite at det er noe her. Ja. Så vi hiver jo ingenting. Vi tar vare på alt. Og vi sorterer det. Men jeg skjønner ikke hvordan man klarer å glemme en sånn stor en. Så glemmer du noe på en flyplass, så vit at tingene blir tatt vare på. Men du må gjøre en innsats selv. Vi var på vei inn i ettermiddagsrushet, og etter at vi hadde lastet E2-en, så kan Børge gi meg en leksjon i gate management. Dette er dem som roper opp at flyet er klart om bordstigning. Dette er også ground handling. Dette er jo en sånn klassisk innsjekkings... Det er en gate. Her er jo gaten. Det er en gate, ja, selvfølgelig det er en gate. Så det er jo halve jobben. Det er jo halve jobben. Bagasjen ligger ombord, men passasjerer må jo få lov å slippe inn dem også. Ja. Så skal vi jo se an passasjerene, så skal vi se at vi vil ha dem ombord. Åja, må man det, ja? Det er jo det vi gjør. Vi står og sier hei og ser på folk. Ja. Flyvertinnene sier jo hei og ser det an dem også. De gjør det, ja. Så til slutt så har vi vist at du skal få lov å være ombord. Ja, ok. Men noen drikker veldig mye. Og det handler om drikken, selvfølgelig. Ja, det handler om brus, det handler om rus, det handler om alkohol. Ja. Ja, det er klart, du kan ikke komme sjanglende inn på flyet. Nei. Det kan bli et problem. Ja. Børge, han er en multikunstner. Han er like god stuer som gate manager. Vet du sitter jo ikke bare på kontoret og kommanderer. Du gjør jo litt da. Man må jo vite hva man holder på med. Good afternoon and welcome to Widerøes flight 626 bound for Tromsø. We are ready for boarding in 5 minutes using gate B20. Sånn. En riktig god ettermiddag. Velkommen til Widerøes rute 626 til Tromsø. Vi starter om 5. På en flyplass så føles det som en slags seier hver gang man får sendt av gårde et fly. Kanskje er det fordi det er så mye som må klaffe for å få det til. Sikkerheten er høy, tida er knapp, og det er veldig mange mennesker involvert. Det er det jeg kaller oppskriften på en delay. Vi som jobber på flyplasser, vi må være tilpasningsdyktige. Vi må være der det skjer. Jeg har alltid vært fascinert av luftfart, og lurt på hva som skjer på andre siden av sikkerhetssonen. I en dag så var jeg en del av dette fantastiske flyplasslivet, som på mange måter var en drømmejobb for meg. Der våkna det til. Avslutningen på dagen kunne ikke blitt bedre. Jeg skulle fly hjem til Tromsø i det samme flyet som jeg var med på å hente ut på morgenen. Tusen takk til Widerøe, og spesielt han Børge, som gjorde det her til en dag jeg sent kommer til å glemme.